det Ovenstad. Mot toppbak, så får Lorten stå helt alene. Mot Ranheim forrige søndag. Ja, det en bra ball, Ulla Andersen. Klarer å holde den I spill. Kommer inn. En bra ball på bakre. Indør så kan du ha blått kunstgress. Se her, Oi fri og keeper på alle disse. Redning Ovenstad til Tokstad. Det Trane Larsson som god for Ålesund I dag. Tar initiativet I islendingen. Det stoppet. Nå klarer å holde unna I I godt over en omgang. Bra bakromsløp av par. Tommy Høyland. Han fortsatt på bana og slår inn her. Og det Rønning Ovenstad! Ja, der må han ta bak. Som klinker ballen I krysset foran Godt. Nok en gang en kort variant. Rønning Ovenstad. Da gjør Rønning Ovenstad bra. Og straffespark. Mellom Barmen og Vilsvik. Han godset komme. Dette kjenningsmelodi I Drammen. Der kommer Øyvind Storflor! Han skårer! Det Rønning Ovenstad. Mot Tagbardjomi. Ja, det nydelig tatt med av debutantet. Mellom Barmen og Vilsvik. Han godset komme. Dette kjenningsmelodi I Drammen. Der kommer Øyvind Storflor! Fremover med Strømsgodset. Pellegrino tilbake til toppbakk. Han kjører det fint, og så blir det tatt. Og så det straffespark. Det så... Ja, det koker litt mer her nå. Det Halsan. Sigurd Arsson slår opp mot Finnborg og sånn. Demidov vinner den. Jeg har ikke helt patent på det baklengsmålet I Sarsborg for så vidt da, men strikkfeil av Granli her. Vent til Marengo. Sigurd Arsson slår opp mot Finnborg og sånn. Demidov vinner den. Takk for det. Kun blir...